Back in the game. Julebrus est klar. Red Bull est klar. Oi, dæven. Det var nært land, ja. Å, fy faen. Ups. Det var jævlig nært land, ja. Ok, den landsbyen skal være opp her en plass, så vi bare... Sånn. Nydelig parkering, altså. Jeg skjønner ikke. Det er nydelig parkering hver eneste gang jeg kjører. Fy faen. Åh, nydelig spill, altså. Jeg må ikke så langt. Ok, jeg har en idé. Bare kjør rett inn, og så... Ok. Kom igjen. På tide å hoppe av. På tide å hoppe av. Funker alarmen, ja. Faen. Forbanna kuk. Død da, din kjempe! Hvorfor dør du ikke? Ku! Ein! Jeg må våpen da! Fuck you! Fuck you! Jeg vet da faen hva som skjer egentlig. Jeg har ikke våpen. Jeg skjer, jeg vet da faen, jeg vet da faen. Ok. Da skal vi ta enda et tårn. Stigende her. Ser faen ikke trygt ut der. Men det er på tide å få litt utsikt over plassen, området. Nydelig, nydelig. Hva er det der? Der har jeg vært, tror jeg. Nei, der er jeg ikke. Oi, litt texture fail der. En båt, nydelig. Ok. Tenk hvis vi lander oppå da. Hvor er det annet? Går det an til å lande oppe? Jeg vurderer å prøve. Jeg går til å feil, så klart, men jeg får prøve. Ok, det går til helvete. Det går til helvete! Det går til helvete! Det er bare sånn easy base jeg skal ta nå, tror jeg. Jeg har tatt hardcore base, liksom. Hva vi har? Vi har, kjedelig. Men, litt interessant. Jeg så en tiger der. Litt interessant. Det går fint. Og så har vi den fine kasten her. På hajakt. Oi, det er en spøkelse. Jeg vet hva faen. Åhaj, du må ikke stekke, for nå kommer det en skikkelig boom! Fuck you. Så skyter jeg det, så du ikke skal angripe mens jeg tar denne haien her. Jeg føler meg jævlig badass mens jeg spiller det badass-spillet her, altså. Nydelig, akkurat. Åh, så nydelig. Åh, så nydelig. Åh, så nydelig. Skal vi se, nå avfyller vi til tårnet her, og så får vi fliten gratis. Men det triste er så rik. Kunne gitt bort fett mye penger til veldedighet nå.
Kult. Skal vi kjøre, nå skal vi dit et. Hva vi har? Åh, vildsvin! Dit skal vi først. Dit skal vi først. Kult. Men hvor den er? Den er... Hangglider. Og den er rett ned her, ja. Nei! Katten... Hei, katten! Hei, katten! Ok, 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 ok. Ok. Åh! Oh, oh, ok, ok, ok. Ok, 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 ok. Hvor i faen du kom fra? Rigg. Oh my god. Jeg er så badass i det spillet her. Jeg bommer på begge. Ok, vi skal dit et. Jeg har ikke ammo, så... Hva er planen? Sånn. Planen er egentlig bare å ødelegge alarmen så fort som mulig. Som jeg nettopp gjorde. Vi er ikke ferdige enda. Fuck you. Da var det enda en. Fuck you. Fuck you. Tok jeg alle da? Nei, det er en sånn var bitch igjen. Sånn var bitch! Sånn. This game liksom, det er for easy! Det er for easy! Det var det vann med også. Ja, vi får ta en pause da.